Storgata med isbjørnen minner oss om at vi også er i ishavsbyen Tromsø, kalt porten til ishavet. Men en sommervarm julidag koser en seg mer ved tanken på Nordens Paris. De gamle kjempene fra ishavet lever nå i stille bakgater på gamle minner. Vi kan bare se det romantiske ved de gamle husene og de trange smugene. Men de hvisker sin historie. Om Fridtjof Nansen i 1893 og Roald Amundsen i 1902, som her hentet noen av sine beste menn. Men tidene skifter, og de gamle gatene er blitt lekeplass for barna. I skarp kontrast til den gamle bebyggelse reiser fremtidens Tromsø seg opp. Den store Tromsøbrua har knyttet båndene mellom fastland og øy. Også her har den nye tid tatt over. Jeg minnes de harde tak det var å ta seg opp til fjells. Opp bratte bjørkelier og glatte mosestier. Den nye Tromsø løfter sine vandrere opp til fjellheimen. Er veien blitt til fjellets friske pust, til utsynet, til den karrige, vakre verden, høyt over det travle Tromsøysundet.